Lys en viktig faktor i miljøet når vi snakker om eldre personer. Og det jo fordi eldre trenger mer lys. Når du 20 år, så trenger du en 60 watts pære for å se godt. Når du blir 80 år, så trenger du 5 ganger så mye, altså 300 watt. Lyset trenger også å plasseres slik at du får lyset dit hvor du trenger det. Det kan være boken der hvor du skal sitte og lese, eller på kjøkkenet der du skal sitte og arbeide. Lyset trenger også å ha en utforming slik at du ikke blir blendet, og det handler om at pupillen reagerer ikke like raskt når du en eldre person. Altså, du skal ikke kunne se lyspæren.